Hei, yo, Prosjekt Squad. Dette Prosjekt Erlend her. Today, går det match høydepunkt. Eliteserie. Stabæk mot Haugesund. Forrige kamp det var. Bamberg og Co. tappte 4-0 mot Bodø. But how the hell is supposed to stop det brutale og hurtig kjapp counter-tag fra Bode. Well, they are a good team, not gonna lie. But the one thing that pissed me off, the other team Vamberg pissed him off, that's because Lars Boin decided not to use Team Vamberg in two kamper på rad. Dummeste taktik en dumbass. And Aldo was the reason why Vamberg did not play. That's because of the avrinning I muskel som Vamberg hadde trøbbel med da det var I treningskampen før sesongstart. Jeg prøver bare å finne ut hvordan det makes sense. Jeg vet I hvert fall Vamberg 78% fra å være nær 100% kampform, men jeg tenker, kunne man kanskje bruke han til 45 minutter, den bytta ut, sånn at det jobber mer for å hjelpe og støtteapparat og fysio, for at han skulle bli nærmest seg 100%. Eller sette han I 78 minutter, det kunne han funke også. Men ja, Vamberg sa der, jeg tror, kanskje Vamba har sagt det I intervjuet, I'm not sure. Det at hopefully at han skulle prøve å være 100% klar. Og hvis det skjer, he did told me and the other team Vamba at at han skal være klar og ta tilbake plassen sin. For uten skjerpen I forsvar, så går det faen rett I dass. Well, de møter jo det Haugesund. Så, ja, de har jo slitt det last year, men det pleier I hvert fall lokale gode spillere, ass, og Søderlund... Eger Sjelvide, det keeperne til Haugesund. Det der kan være litt sånn vanskelig for Stabæk. Og jeg glemmer forresten at Martin Samuelsen hos Haugesund. Hvis Stabæk klarer å vinne fotballkampen, ville det vært helt super for Vamberg og Co. Og hopefully this time that Vamberg will come on eller spille fra start. If not, bullshit, men, som alltid ville sagt, vinn dette for sjefen I forsvar. Alright people, tid for Elite-serie, Stabæk mot Haugesund, here we go. Nadrød, Stabæk. Jeg ser ikke helt den gespanen, men resten ser jo helt grei ut. Curtis Edwards sparkes I gang. Here we go! Og jeg flis ut til Haugesund. Her kommer Stabæk. Kjempesjanse, men der det Haugesund-kiva. Faen, det skulle sånn en gang. Ouch. Fikk baller I fjesen. Men det gikk bra, Elvis. Stabæk for corner. Kanskje jeg prøver å slå inn der, kanskje. Nei, jeg blir så klar her. Well, litt av en kanonskudd av engelskmannen Curtis Edwards. Jeg har ikke sett at Edwards prøver å score så mye, men når han får muligheten,
Klinke ballen rett I mål. Ikke at det var mulig via Hausen, men mål mål. Her kommer Hausen. Oi, sånn. Men der redder Stavik-keeperen Isak Pettersson. Haugesund går i angrep. Skal vi se. Stabæk stjeler ball fra Haugesund. Oh, holy shit. Hvem var det? Det var Haugesunds spiller nummer 8. Hva faen var det for noe? Uakseptabel det der. Videodømming. Hva han sier? Han må ta tid på det. Se. Reiser kabel med knottene. La oss se. Haugesund spiller. Utvist. Haugesund må spille med ti mann. Det Krygård. Det burde ha skjønt. Kloss på jo den Haugesund-spilleren. Da får Stabler sjansen. 11 mann mot 10. Der, ja. Åh, kjempesjanse. Men... Og Kenga hedder ballet over. Haugesund corner. Og så... Så ingen der. Åh, gigasjanse Haugesund, men det hedder utenfor. Det jo ikke straffe der, vel? Æsj. Må du slutte å filme Haugesund, da kom det opp. Her kom Stabæk. Kaboom! Den satt for Team Vanberg. Skulle Kasper Høg. En danske. Fornøyd med Stabæk-supporter, og det selvsagt fornøyd med sjefen I forsvar, som sitter på benken. Der kommer Stabæk-ganger. Med skum, men det går utenfor. Hornet til Stabæk. Og... Der ble skåring. Det tok 3 forsøk for å sette ballen til mål. 2 ganger redning, men som alt sagt, alle gode ting 3. 3-0. Haugesund corner. Men header rett på keeper til Stabæk, Isak Pettersson. Der kom Stabæk. Kom an! Det beredda av Haugesund keeper. Gigasjanse for Stabæk. Ja, det herlig bra angrep. Men Haugesund-keeperen redder han. Der kampen slutt. Endelig, Vanberg og Co. fikk 3 poeng. Siv Vanberg. Den seieren. This is for you, buddy. Well. Ok. Vanberg kom ikke inn igjen. Som jeg mener, that's fucking bullcrap. Men, hvis Vanberg ville, Vanberg ville spares en eller annen kamp, da det greit. Men nå det 100%, use him at the right place at the right time. Sånn at ikke den der Stabæk går bare rett I dass igjen. Men det var litt suveren kamp på Stabæk, og Haugesund hadde et par muligheter, men jeg tror Vanberg og lagkameraten hans hadde god kontroll på det Haugesund-spillet. Så, ja, det kunne ha vært 4-5-0, men 3-0 I hvert fall greit, så kjempebra seier for å si Vanberg og mannskapet hans. Håper like til videoen, ladies and gentlemen. Like, kommenter, abonner.
dette prosjektet. Jeg sier, ses neste gang, neste video. Team Vannberg, alltid, uansett. Boom! Og damen.